Ok. Denne gangen. This time I'm gonna do better. And if I don't do it, I'm gonna send a meter to the nether. Screw the nether. Screw the nether. Okay. Oh no, wait, wait. This seems like an obvious challenge. Det skal killa mine. Hallo, det har ikke noe å si hvor mange kills man får, så lenge man klarer samarbeidet, er jo disse spørsmålene. Ok, greit. Denne gangen skal vi greie det, ok? Hva vi skal greie, det er jo ikke egentlig noe poeng i dette spillet. Nei, det er ikke det. Det er kanskje det som er så deilig med dette, er at det rett og slett ikke er noe poeng i det hele tatt med dette. Nei, men jeg klarer ikke å spille egentlig utenpå ett poeng, fordi vi har jo ikke noe mål egentlig, eller selvfølgelig å overleve lengst som mulig, men det blir jo kjedelig etter hvert da. Også når du dør, så tenker du, uff, orker jeg gjøre dette runde til? Da har du funnet den siste delen. Nei. Fant han. Nei. Skal vi se, denne gangen. We're gonna do better. Bullet conservation, Marlton! Bullet conservation! Greit. Plasserer den du. Sånn. Ja, sånn. Jeg har ikke mer. Inn i bussen, fordi der er bra våpen. Hey, you'll see the bus driver. Tar du våpen, så er jeg opp på taket. Ja, jeg hadde tenkt å gjøre det. Det var derfor jeg ikke hadde kjøpt shotgun denne gangen, for shotgun var elendig. Nei, du sier ikke det. Kan du kjøre nå? Ja, så kjør den. Ikke... Kom igjen, vi har zombier etter oss. Ja, så følg meg bak til den. Virkelig. Jeg er nødt til å ta den fordi ikke du klarte å ta den. Vet du hva, vi kan ikke så oss litt. Jeg står der, og så står jeg her oppe, så hadde jeg med. Ok, greit. Yay! I now have the opportunity to accumulate great gobs of points! Kom igjen, zombie. Jeg skal ta det. Ja! Vent, er jeg en dame? Nei. Hvem er jeg da? Du er en gammel mann. Ok. Ja. Men. Wait, hvorfor er det en jente som prater her? Du er en mann med damestemme. Hvis jeg finner ut at jeg er dame. Da ligger du dårlig an. Hva da, er du kjønnsdiskriminerende? Nei. Da er det flere som har lyst til å... Vet hvem du er, Epic? Du er han Justin Bieber. Du er en mann med damestemme. Hjelp! Dette liker ikke! Da, nå går vi ut. Jeg kan Justin Bieber, ta det tilbake! Det er det slemmeste en person kan si til folk. Pass på, nå er alt for Beliebers på kanalen vår, så kommer jeg til å hate oss. Oh my god. Ok, greit, jeg skal være forsiktig. Allerede er det for sent. Det var sånn. Kassa er faktisk der borte. Kan du gå rundt her nå og åpne opp kasserommet? Du, jeg søker avstole. Nei, men er du klar over? Vi får jo bedre våpen her. Hva er du nå? Det er det du må tenke på. Våpen. Jeg har jo hatt godt våpen som holder til runde 6-7. Jeg fikk faktisk det samme jeg fikk i sted. Ja, beskytt meg du nå. What a rookie errata! Beskytt meg du nå. Dette er ikke jobb... Jeg bare går rundt det. Ingenious design. Carbine size, but rifle muzzle velocity. Oh my god. Perfect for urban combat. Oh. Ja. Det var dagens helg med Apex, folkens. Neida, det er bare runde 4. Ja, runde 4. I have accumulated maximum ammunition. Ja, kom igjen. Insta-kill. Vars, nå kan du skyte. Skyt, hvis du kan. Bussen går. Kom an. Hvor du vet da? Du tar foran denne gangen, du.
Og vi skal reload noe her. Ok, jeg tok to steg. Denne personen, det er en litt person glitchet litt med meg. Gjorde han? Ja, jeg shapet han flere ganger, men nå vi hadde instant kill, men han døde ikke. Åja, vet du hva vi må huske å gjøre? Hva da? Vi må huske å takke alle våre abonnenter som abonnerer på kanalen. Ja. Ikke stille, men vi går over på andre siden. Nå begynner du. Ja, men du, jeg hadde den siden. Ikke begynner å klage over hva siden jeg skal ta. Det sier litt så skjønt at folk skal ikke stå på samme siden. Slutt å løpe etter oss. Jeg har ikke lyst til å stå med han her, den skumle bussjåføren. Jeg skal ta bussen i morgen. Men jeg tviler ikke engang. I'm gonna shoot for the kill. Ok, Gå ut frem med det. Trenger vi å gå av her? Ja, gå! Nå! Ser du, da drøyer tid. Løp ut. Nei, jeg har ikke nok penger enda. Ja. Vi går bare på igjen, ok? Hva er det? Vi har en del her oppe. Del til hva? Bilen! Virkelig? Jeg kan ikke la deg, kom igjen. Ok, skal vi bare ta bussen, ok? Ja, jeg tror ikke vi har noe valg da, bussjåfør. Sånn, du kan gå på din side nå. Vent, jeg var foran! Ok, gå foran da! Ok, sånn. Husk å lukke igjen vinduene nå. Jeg likte ikke dine bussen. Jeg synes dette her var et litt vanskeligere spill. Jeg savner de gamle banene. Jeg også. Men det greier barnet ditt, da. Det står noe fremme! Du får jo alle killer. Det har ikke noe å si. Det er sånn som dette, for eksempel, hvis jeg kommer foran. Hallo? Det er ikke, som jeg sier, det er ikke kills å telle. Men hvordan er zombier så raske når de løper etter bussen? Det er en som holder på klokken på. Ja, for sånn. Altså, jeg lurer på hvorfor er zombier så raske. Er det noe som er? Men, når vi ikke... Åja, det er selvfølgelig. Ja, men bare komme over veien til bussen. Litt vanskelig å drive og hoppe inn i bussen da. Ok, ut. Greit. Kom an, kom ned. Før den kommer etter oss. Finn deler. Eller? Løp! Så tar jeg og skyter den. Ja, den kan komme på siden jo, bare sånn som du vet det. Ok, jeg skyndte bare å finne deler. Ok, litt sånn overkill at jeg fikk ny instant kill om alt sånt. Har du funnet noen deler? Nei, bare prøv å finne deler nå. Jeg finner en del. Hvor du fant den da? Der når du så. Og jeg fant et par til. Hånda. Ok, jeg tror vi skal tenke på zombier nå enn å finne siste delen. Den siste delen er maskinen. Bare ta en vent med han nå. Pissen forsvinner. Vi er dødsdømt. Du sier ikke det. Oh my god. Trenger vi ammo? Man trenger alltid ammo. Nå fikk vi double points. Det trenger vi. Vi trenger poeng. Si fra hvis du må nødt til å reloade, så snur jeg meg en gang. Neida, jeg har jo full kontrollet. Står bare som en insta-kill da. Man moterer denne greien nå.
and I shall take them out. Og så drar du spaken. Watch out! I did something! Ja, du, nei, gjorde du noe? Ja, ja. Jeg skal i hvert fall ikke ut dit. Får bare håpe at denne døra bak det åpner seg. Ja, sats jeg bare ikke bussen. Nei, bussen har nok kjørt den. Nei. Skal jeg, hvor mye er du ved da? Ok, jeg ved da... Jeg ved en cola på at bussen ikke har kjørt. Ja, da ved jeg 50 kroner på at bussen har kjørt. Faen! Ok. Åja, det må gjøre en jump her, ja. Bussen har kjørt. Du skylder meg cola. Ja. Back up punch. Hvorfor ikke? Vi går ned med en gang. Oi, sånn, det var mange. Oi, sånn. Du bare løper fra meg. Jeg liker ikke det. Altså, du sier, la oss gjøre litt. Ja, men selvfølgelig, la oss gjøre litt da. Åh, får vi døde igjen? Ja, men dette var en fin helg med Apex. Ja. Så jeg håper dere løpte helg med Apex. Men neste gang, når du skal løpe, så si for at det er en zombie bak meg før du begynner å løpe. Even, det er zombie overalt. Ja, men jeg likte ikke det på grunn av at du løpte mot en zombie, men så gjorde det sånn at han slo meg før jeg falt ut. Du vet, jeg er Usain Bolt, det vet du. Jeg må nødt til å slå deg etter deg. Neida, men i hvert fall, snakker jeg i neste episode, folkens. Ja, så til neste gang. Epic of Haya. Og Captain Mitter, og husk å abonner på kanalen og like videoen. Eller videoen. Over. Ja, over og ut. Nei, jeg skal si det. Over og ut.